Velkommen til en velsignet kveld igjen her på Visjon Norge. Vi er så glad for vi kan være på lufta igjen og komme med gode nyheter, oppmuntring, helse, frelse, evangeliet er jo det mest positive som vi kan få lov til å bringe ut. Så vi er så takknemlige for Visjon Norge og at vi får lov til å hilse på deg og gi deg det beste som er, som jeg sa, evangeliet om Jesus Kristus. I kveld har vi med to gudsmenn som har betydd mye i landet vårt, og også på misjonsmarken. Og du skal få stifte bekjennskap med disse senere i sendingen. Men før vi går videre nå, så vil vi sette over til Kolsenteret. Det er en trofast medarbeider som er der, som heter Hans Jakob Bekken. Og over til deg, Hans Jakob, og så går vi videre etter det. Vi skal dele litt grann fra Jesaja 53 til innledning her i dag. Og Jesajas, han er jo evangelisten egentlig blant profetene. Og man kunne jo tro også at han levde og sto under korset når vi studerer Jesajas 53. Jesaja-boken har 66 kapitler, og i hele Bibelen så er det jo 66 bøker. Så Jesajas rommer så mye av faktisk hovedinnholdet av Guds ord. Spennende med Guds ord. Det er rikt. Guds ord er Gud, og begynner vi å lese Guds ord og meditere på det, så begynner vi også å tenke som Gud, og vi begynner også å tale som Gud og handle, og vi får oppleve Guds rike og Guds kraft i hverdagen. Det er spennende og rikt. Og da begynner Jesaja i 53 med dette at, hvem, sier han, trodde det budskapet vi hørte? For hvem ble Herrens arm åpenbart? Så det var to spørsmål. Hvem trodde budskapet, forkynnelsen, og for hvem ble Herrens kraft åpenbart? Og når jeg mediterte på dette, så finner vi faktisk svaret i Jesaja 61, en god del når det gjelder de tingene der. For i Jesaja 61 så står det at Herrens ånd er over meg, han har salvet meg. Det er jo Jesus som det henvises til, men også Guds tjenere og de som lever for Gud. Og da er det at evangeliet skal forkynnes, nummer én da, for de som er hungrige og tørstige etter Gud. For de fattige står det her. Nummer to så er det at det forkynnes for de som har en sønderknust ånd. Og nummer tre, så skal det proklameres, eller rope ut, som det står i profeten Jesajas 61, at de fanger skal få frihet, de bundne blir satt fri. Og det er dette budskapet vi kommer med i kveld, og derfor er vi her, nettopp for å hjelpe og styrke og sette mennesker i frihet. Og så er det også at det skal ropes ut et nådens år. Og så kommer han videre og sier det at de som er sorgfulle, de skal få hodepynt i stedet for aske. Og aske forteller om noe som er brent og utbrent. Og jeg snakker til mennesker i kveld som kjenner seg neffor og utbrent, gått i stykker, og så har du ikke fått den hjelpen du skulle ha, og du har kjent bitterheten over det at det var mennesker som skulle stå med deg i striden, heller har veket ifra deg. Men dette er din kveld. Han gir de utbrente, hva sier han? Han gir dem et hodepryd, et nytt tankesett. A crown of beauty, som det står i den engelske oversettelsen. Det blir jo en veldig forandring. Og sorg blir til glede, som det står videre. Og lovprisningens kledevånd i stedet for en vansmektet ånd, eller motløshet. Motløshet og frykt er tvillinger som så lett mener seg i sinnet våre. Men dette er kvelden hvor det er forløsning, nåde og godhet å få, og det gjelder deg. Og hvor mange ganger har man ikke opplevd akkurat dette selv, ved at Guds ord har kommet og styrket og båret den. Og disse skal kalles Herren Terebinte, som Herren er plantet til ære for hans navn. Og disse da, som da trodde budskapet de hørte, som var nedfor,
nedtrykt, vanskelige. De fikk en forandring fordi at de trodde budskapet de hørte. Og ved at de trodde budskapet de hørte, så blir Guds kraft og Guds arm åpenbart. Så du kan jo, når jeg da siterte noe av dette, at de sorgfulle ble glade, de motløse fikk mot, og de som var bundet av frykt og satt i det åndelige fengsel, ble glade og frimodige kristne. Fordi at det djevelen har et mål, han kommer bare for å stjele, myrde og ødelegge. Det er hans hovedmål hele tiden. Men Jesus sier videre i Johannes 10:10, «Jeg er kommet», og han er kommet denne kvelden. Han lever, graven er tom. Det er derfor vi er her. Vi forkynner ikke en religion, men vi forkynner en levende person som er hos deg nå. Akkurat hos deg nå og bryr seg om deg. Så han sier, «Jeg er kommet for at dere skal ha liv og ha overflod». Fantastisk. Det er Guds hjerte. Dette er evangeliet. Så hvem trodde det budskapet de hørte? Og for hvem ble Herrens arm åpenbart? Jo, da har vi bare tatt litt av de tingene. Det var de som var mottagelige, ville høre for en forandring og fornyelse. Det er så vitalt for oss alle sammen. Og så kommer det da videre, som jeg skal lese, dette er jo så sterkt, fordi at man, som jeg sier, ja, man kunne tro at Jesaja sto ved korsets fot. Han fikk jo en så sterk åpenbaring. Og der står det, han var altså, nå kommer det hva Jesus gjorde for oss, og de pinsler han måtte gå gjennom. Han var foraktet, forkastet av mennesker, en smertens mann, vel kjent med sykdom. Folk skjulte sitt ansikt for ham. Han var foraktet, og vi regnet han for ingentingen. Det var det når han hang der på korset. Og så kommer proklamasjonen. Hvorfor Jesus egentlig kom? Sannelig, det var våre sykdommer han tok på seg. Det var våre smerter han bar. Mens vi regnet han som rammet, slått av Gud og gjort elendig. Det er slik med oss at vi dør fordi vi er født. Men Jesus ble født for å dø, for å ta våre misgjerninger. Og derfor er det står så klart. Han ble såret for våre lovbrudd. Han ble knust for våre synder. Straffen rammet ham for at vi skulle ha fred. Og ved hans sår har vi fått legedom. Vi for alle vil som søver. Vi ventet oss alle hver vår vei. Men misgjerningen vi alle var skyldig, la Herren på ham. For et budskap. Tenk at Gud ville bli menneske. Tenk at Gud ville fornedre seg og prøve våre kår og komme i Jesus Kristus. Vi har jo Gud som skaperen, Jesus som frelseren og forsoneren, og den hellige ånd som livgiveren. Men de er tre, men de er ett. Akkurat som du og jeg, vi er tre, men ett. Vi har ånd, sjel og legeme. Og tenk at han var villig til å forlate herligheten, komme ned til denne jorda, og prøve alt i likhet med oss, dog uten synd. Så alt det du og jeg har prøvd å bli testet, så har han vært igjennom det samme selv. Så derfor står Guds ord og sier, kan jeg, sier han, fullkommen hjelpe deg og styrke deg og komme til deg nå i den situasjonen du er, syk, nedfor eller hva det måtte være, så er han der for å hjelpe, for å styrke, for å løfte og for å bære. Det er jo slik at det er i grunn tre G-er som er sentrale i det som skjedde den siste dagen i Jesu liv. Det er Getsemane, det er Gabbata og Golgata. Og her har vi Getsemane, som betyr oljepresse. Jesus holdt på å dø i Getsemane, i den kampen han sto i. Svetten ble til blodstråper, og hvis man finner noe svakhet i Jesu liv, om man kan si det, så finner du en liten tanke der. For han sier, far, er det mulig at denne kalken kan gå meg forbi? Men så legger han fort til, dog
ikke som jeg vil, men som du vil. Så hadde han med seg Peter, Jakob og Johannes, som ville ha forbønn og hjelp og styrke i fellesskapet, men de sovnet, så han måtte ta hele oppdraget selv. Og vi vet da at han ble ført til Gabata, og Gabata, det er jo den romerske landshøvdingens sitt dommersete. Og vi vet at Pilatus, han forsto at denne mannen var rettferdig, og konen hadde jo også kommet til ham og sagt i en drøm at nå må du ikke gjøre denne rettferdige mannen noe vondt. Men på grunn av presset, på grunn av situasjonen, så dømte han Jesus til å bli korsfestet. Mange ganger så er det mange som ikke våger å bekjenne Jesu navn, på grunn av at man er redd. Men det er noe som er menneskefrykt, redd for at hva skal andre si om meg. Men dette er kvelden hvor Gud hjelper deg til å ta en beslutning, som jeg måtte gjøre en dag. Jeg inviterte Jesus inn i livet mitt, men det gikk lang tid før jeg vågde å bekjenne at jeg har blitt en kristen, så jeg sa til Gud, nå må du hjelpe meg og gi meg kraft på kontoret og bekjenne at jeg har blitt en kristen. Og gjennom at jeg gjorde det, så fikk jeg kraft videre. Og Jesus sier vi skal få kraft nettopp til å være hans vitner. Så Pilatus sviktet. Han vasket sine hender, men han var jo skyldig, for han dømte en som var ren og rettferdig. Og så kommer Golgata da, hvor han ble korsfestet. Kan du tenke deg, han ble født i en fattig stall. Han opplevde å få den mest fornedrelsesfulle død du kan tenke deg. Og så var han Gud, Guds sønn, menneskesønnen. Og der på korset, der tar han hele menneskehetens synd. Og så roper han ut i fortvilelse, Eloi, Eloi, lama sabachthani, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Hva vil det si? Jo, da ble han gjort til synd, fikk smake noe av fortapelsens skru. For hele menneskeheten hadde han gjort synd. Nei, men han var syndoffer. Og her kommer vi til et punkt, nemlig at Gud er rettferdig og kjærlig. Gud kan ikke se gjennom noe med synderne og med synd som vi har gjort. Men Jesus tok det på korset for deg og meg. Og han har gitt oss en fri vilje til å tjene han. Så dersom vi bekjenner våre synder, nå snakker vi til først og fremst kanskje du som har kommet ut i synd og falt bort fra Gud. Dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og er han rettferdig også i kveld. Tilgir deg alle dine synder. Er ikke det flott? Han renser oss og tilgir oss. Men så sa også Jesus det siste, han sa, det er fullbrakt. Så frelsen er ferdig for alle mennesker. Gud gjør ikke forskjell på mennesker. Det gjør du og jeg kanskje mange ganger. Det kan være når det gjelder økonomi, eller det kan være de her med posisjoner. Men Gud har kjøpt hele menneskeheten fri, og hele menneskeheten tilhører egentlig Gud. Men på grunn av at synden har kommet inn, så har mennesket fått en fri vilje til å bestemme seg hvem de vil tjene. Og derfor er denne kvelden også, jeg er så glad for å kunne være her denne kvelden igjen, fordi at å hjelpe deg til å ta i standpunkt og forstå det, når du inviterer Gud inn i livet ditt, så blir du født på ny. Og du får begynne å få en erfaring, ikke bare en teori. Jesus lever, graven brast. Det er mye bra, noe bra i religionene. Men vet du, Jesus, det har ikke med religion å gjøre, men det har med en levende person. Religionsstifterne er døde, Jesus lever. Graven brast, han sto opp med guddomsveldet, og så er han hos deg i kveld, ved den hellige ånd. Du kan ikke se luft, nei, den er der. Kan du tenke deg, når det gjelder skaperverket, hadde det vært for mye luft, for mye surstoff, så hadde det begynt å brenne. Hadde det vært for mye kvelstoff, så hadde jo alt dødd. Men gjennom skaperverket, og gjennom det at han er ute, og for å hjelpe oss som mennesker, der du er, der vi er, så er denne kvelden her en utrolig flott kveld, hvor det er frelse og helbredelse å få. Og så har han gjort det klart, det med helbredelse,
De ligger i forsoningen. Alle vi som har levd noen år har opplevd dette med sykdom. Vi vet at det er mennesket en gang lodd å dø også. Det er jo helt klart. Død betyr ikke utslettelse, det er en atskillelse. Så en som dør i troen på Jesus Kristus, det er en triumf. For Gud sier det selv at den frommes død, det er kostelig for Gud. Men tenk at helbredelsens kraft, ved at vi tror evangeliet, for evangeliet ligger det helbredelse, frelse, nåde, forløsning og liv og overflod også. Yes, for hver og en som tror. Derfor er denne kvelden veldig spennende. Og vi er så takknemlige for at vi får være her på Visjon Norge og proklamere. For det som Jesus, som Jesaja sier, nettopp dette, å rope ut frihet for fanger, de som har det vanskelig og de som har det vondt. Så min venn, der du er, det er ikke noe som er for vanskelig, det er ikke noe som er for stort, og ikke noe for lite heller, så vi kan få lov til å kaste det og legge det på han. Men les Jesajas 53, igjen og igjen, og du vil skape tro og styrke i deg. Slå opp i det gamle testamentet, og du får lov til å erfare at han er der, og han er der for deg nå. Skal vi be sammen? Vi takker deg, Jesus, for denne kvelden. Vi takker deg for din nåde. Takk for evangeliet er Guds kraft. Takk for din ånd går ut til nåde, til frelse, til hjelp, til helbredelse for de som hører i kveld. Takk for hver enkelt, Herre, og forny oss som kristne til å bli begeistret for deg, glade til å vitne om deg, for du er livets håp. Du er gleden som gir oss styrke i livet. Amen. Nå skal vi høre en sang før vi går videre. Ja, i kveld så har jeg fått besøk helt fra Haugesund, eller tatt fly fra Karmøya i dag. Pastor Birger Vrolsen, velkommen, Birger. Takk skal du ha. Så godt å ha deg her. Godt å være her. Jeg var litt redd i dag, ja, for at, om jeg kan si det på den måten, at det var jo mye vind på Sørlandet i dag, og så tenkte jeg at Karmøya er jo enda mer blåst. Men det virket at det kanskje var bedre. Det var kanskje ikke så veldig mye turbulent på fly i dag. Nei, i dag har det vært en fantastisk sommerdag på Vestlandet. Ja. Så litt vind, men det tåler vi. Ja. Ja, jeg tenker på det når du ser dette bildet med disse farvene her på TV. Jeg tror jeg aldri har sett maken når jeg kom inn. Jeg også brukte fly, og så tok det en lang bue over Minnesund. Ja. Og så fikk jeg se skogene der med den prakten. Ja, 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 ja. Oi, jeg ble bare sittende og nyte det, og se Guds store skaperverk. Det er fantastisk. Det er fantastisk. Han er stor som skaper, men han er større som forsoner. Ja. Han er det. Ja. Han er det. Ja, det er fint å ha deg her, Birger. Du har jo, hva er det som, du er jo mye ute og reiser. Hva er det liksom det som opptar deg akkurat i disse dagene, for å si det slik? Det er jo mye som opptar en. Ja. Men dette med Guds rike, det å leve med Jesus, det å kjenne Gud, og være med å spre ut evangeliet, og det å engasjere seg i misjon, og det å gjøre det Gud har kalt oss til, det opptar. Ja. Opptar tanken og hjertet. Ja. Du har jo en rik familie. Du har faktisk 4 gutter. Stemmer det. Det er livet at det er så flott å komme hjem til deg, og så har du en kjær kone. Ja. Hva har vi vært uten konene våre? Ja. De er betydningsfulle. Mm. Men det er jo ikke lite bare det. Er du noe interessert i fotball, eller? Ja, vi har gutter som er fotballinteresserte, så jeg følger jo litt med selv også. Store gutten? Ja. Store gutten er interessert også. Ja, litt grann. Han fikk jo meg på fotballkamp også. Ja, og det tok jo helt av. Ja. Da ble til og med du litt nervøs. Ja, det var, vi kom opp i Liverpool, ja. Det må jeg bare si, altså. Ja. Så det der, når en skåret, så var det en som tok omkring meg. Jeg skal si det der er begeistring. Tenk om vi hadde litt mer av det der på menigheten og på møtene våre. Tenk på det. 60.000 på en onsdag kveld. Ja. I regn og blåst og surt. Ja, det var så kaldt, det var rundt 0 grader når vi var der, så du fikk jo lurt meg etter det der. Ja, ja. Men etter en stund så gikk jeg til hotellet, og så jeg litt grann på TV. Ja da. Ja da. Nei, men her er mer enn Champions League. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Ja.
Men Birger, du har nettopp også vært i Jordan. Mm. Og vi får jo stå sammen i misjon, og vi har jo hatt reiser i sammen, og du er en stor velsignelse på mange, mange, mange områder, Birger. Men kan ikke du nevne litt grann om det du opplevde på den siste turen din til Amman? Jo, egentlig har de tre siste årene spesielt vært en liten sånn øyeåpner eller en vekker for meg da, i forhold til hva Gud gjør i Midtøsten. Mm. Israel har jo alltid ligget på hjertet og reist mye til Israel, men det å få komme til de andre landene i Midtøsten og se det som Gud gjør der, det har vært en voldsom vekker, og se også det profetiske ordet i forhold til Midtøsten og hva Gud ønsker å gjøre og hva han gjør. Kom hjem fra Amman. Vi har jo startet en bibelskole der nede og får se egentlig mennesker som tatt imot Jesus og har gitt sitt liv til Jesus. Og da er det ikke bare snakk om å, hva skal jeg si, ta imot Jesus og bli lykkelig, men de må virkelig regne gjennom kostnadene. Mm-hmm. Og få møte disse menneskene og sitte og prate med dem, og det er noe av det kanskje det sterkeste jeg har vært med om så langt i livet. Ja, det kan. Jeg har vært med på mye rart, men dette gikk dypt og berørte dypt. Ja, det kan jeg forstå. Mennesker som virkelig må være rede til å gi alt for evangeliet og for deres frelse på grunn av Jesus. Da. Ja. De satser alt. Ja. De må være villige til det. Det er jo interessant for de rapportene vi får også fra Syria. Mm. Når det gjelder bibelskolen også, så er det jo der syrere, kanskje mesteparten, og irakere, ja, som går der, og det er jo så flott, og de kommer til å bli herlige misjonærer. Og det er jo mennesker som har måttet flykte fra alt i løpet av, mange av disse sier at de fikk beskjed om at nå får de 24 timer på seg, ja, enten å konvertere til islam, mm, eller så må de bli drept. Ja. Og det er millioner som har måttet flykte, og som nå befinner seg i mange av disse nasjonene rundt her. Og det å få møte dem. Vi hadde jo konferanse for syrere også i Libanon, Kjell. Ja. Sterke inntrykk. Veldig. Få møte disse menneskene som har gått gjennom så mye vondskap og smerte. Da. Allikevel så har de en sånn tro på Jesus og vitnesbyrd om hva Gud har gjort i livene deres. Så vi ble helt knust, vet du. Ja, det er jo en misjon som heter Reach a Nation, som, ja, står mye bak dette, eller ikke bare mye, men som står bak dette. Mm. Og det er så flott. Når du nevner, jeg husker, kom ned trappa på hotellet, ja, med disse 80 lederne vi hadde, som har vært under bombing i 5 år, ja, og bare merket Guds kjærlighet og godhet, at de kunne få slappe av litt og få Guds ord og bli oppmuntret. Det er stort. Og fra første dagen da de kom inn, hvordan de på en måte var litt preget og gjennom mange år, satt opp et skall, og gjennom dagene hvordan Guds ånd berørte de og smelta ned, og hvordan de kunne få begynne å gråte og få, ja, møte Jesus, det var enormt sterkt. Ja, det er klart. Og så er det mye nød da. Det ser du også i Jordan når du kommer ned dit, ser alle flyktningene som er der, og de har ingen hjelp. De har... Det er jo millioner, så det er jo et enormt behov. Og bare det med kampen om å få mat til å overleve. Og dette er flotte mennesker, vet du. Ja. Jeg lurer på om vi skulle, når du er inne på, ja, dette, kan få se noen bilder fra arbeidet i Amman. Mm. Her er det i menigheten i Amman. Jeg har selv fått lov til å virke i Jordan i over 20 år. Og her har vi Birger som står og underviser. Ja, ja. Og dette er på et søndagsmøte, mener jeg på. Dette er på en dag hvor de kommer for å få mat. Ja. Menigheten, en liten menighet som gir ut mat og nødhjelp for 2,5 millioner i året. Ja, det er helt enormt. Vi kan se neste bilde, ja, også. Se der alle disse menneskene, og ikke minst ungdommer som kommer. Mm. Jeg sier det, Birger, at det største jeg har opplevd de 55 årene jeg har vært forkynner, det er å se forandringen. Når du har jobbet der i 20 år, og i løpet av disse 15 årene, så registrerte du at de hadde ingen kontakt med muslimer, og, ja, muslimene ville ikke ha kontakt med de kristne. Nei. Men nå strømmer de til. Kan vi få se her? Ja. Her er det de skal inn. Ja. Ja. Står i kø
fantastisk. Vi kan få se noen til også. Ja, barna og ungdom. Ja, de driver et fantastisk arbeid for barn. Flyktningene som er der, de, menigheten har både sommerleir for de og søndagsskole, eller de har midt i uka da, for barna. Så de driver et enormt arbeid for flyktninger. Her ser du muslimene kommer for å høre Guds ord, og hvordan mange kommer til troen. Nei, dette er, det er bare, det er Herren som er i virksomhet. Vi snakket litt med flere av disse flyktningene sist jeg var der nede nå, at de har jo på en måte mistet alt. Ja. De har opparbeidet seg gjennom et langt liv, både eiendommer og ja, det som vi, man normalt gjør. Ja. Og så må de flykte fra alt og har ingenting, men så finner de Jesus. Ja. så på en måte så blir livet så totalt, det blir så paradoks, sterke paradokser og kontraster. Eiendommene plutselig betyr det ikke så mye. Det betyr fint lite, for at nå har de funnet Jesus da. Vi hørte jo et vitnesbyrd derfra, fra en kvinne i menigheten der, som hadde sagt hun var glad for IS kom, og opplevde, for da fikk hun oppleve Jesus og livet med stor eld. Og så hvordan Jesus åpenbarer seg for dem også. Det var et ektepar der nede. Kona fikk møte, altså Jesus åpenbarte seg for henne. Så hun falt om på knevet og tok imot Jesus der. Neste dag så blir mannen, han får høre om at Jesus, kona har fått møte Jesus. Ja. Åpenbart for henne. På søndagsmøtet da, så sier han at jeg trenger ikke møte Jesus, for det har kona mi gjort, sa han. Ja. Jeg trenger ikke få se ham på den måten, for jeg ser forandringer på kona mi. Ja. Og så sitter han på møte og får ta imot Jesus han også, og så sitter tårene og renner, og så sier han, vet du hva, nå tror jeg ble født på ny, sa han. Ja. På søndagen. Og så på tirsdagen da, så begynner de på bibelskole. Ja. Og så sitter de på første benk og er så sultne på Guds ord og får lære å kjenne Gud. Ja. Det er fantastisk. Så pastor Khalil da, som er pastor i menigheten, og så har vi Per og Sølvi da, som jeg tror de følger litt med i kveld i Amman på dette programmet. Hei Per og Sølvi, de gjør jo et flott jobb der, og det å få lov til å hjelpe mennesker. Jeg husker når jeg hadde møte i Bagdad, og så spurte jeg da til slutt om å få lov til å kunne be for dette var en presbyteriansk menighet, og til slutt da, så fikk vi anledning til det. Og det å møte alle de behovene, det finnes jo ikke en familie hvor det ikke finnes noen som er blitt drept, eller blitt robba, eller blitt tatt fra alt han har. Jeg møtte jo en forretningsmann på et møte i Damaskus også, og han måtte flykte fra alt, som du sier. Ja. Alt. De sto og gikk i, det var det de fikk med seg. Ja, og det gir sånn perspektiv på det å være en kristen, det å tro på Gud, og det går så mye dypere. Det er ikke en religion, det er ikke bare en tro vi har. Dette går så dypt, vet du. Dette er en personlig relasjon med Jesus Kristus. Det å leve med han, leve for han. Kristendom er Jesus, det er vårt forhold til han. Ja. Og der nede blir det så ekte, for mange av dem har det blitt åpenbart. Han er blitt åpenbart for dem, og det er så personlig. Det er ikke bare noe man velger vekk, men det er liksom 100%. Satt med to damer der nede og fått beskjed, mamma, og en av mor har gitt beskjed til datteren sin, at hvis hun konverterer, så blir du drept. Ja. Altså det er med livet som innsats, og så sier hun, men hva har Jesus gjort for deg der? Så gjør hun bare sånn. Ja. Snudd livet totalt opp ned. Ja. Prøvde å ta livet sitt, hate alle, så får hun møte Jesus, og så blir det en total forandring. Og det er jo den samme Gud, den samme Jesus vi har her, men vår velstand, våre valg, våre prioriteringer skyver Jesus på sidelinja veldig ofte. Merkelig. Og så får vi ikke oppleve kraften og nærheten og ektheten i det. Vi skal høre litt musikk før vi går videre. Det som skjer i Midtøsten i dag, kunne vi ikke ha forestilt oss for 10 år siden. Det er helt utrolig. Den menigheten i Amman, når vi kom dit for 20 år til, det var jo bare 30-40 stykker, og nå betjener de tusenvis av mennesker. Har et hjerte. Og dette med Egypt da, og Israel. Altså, vi har jo reist til Israel fra begynnelsen av 70-årene, og vanskelig å få tak i jødene. Nå blir jøder kommer til troen i Israel hver eneste dag. Det er utrolig. Og etter det vi hadde den konferansen i Beirut, så hadde vi også en konferanse i Alexandria.
Og det og vi hadde jo en par hundre ledere og pastorer, så der virker jo også Herren med sin kraft. Så du har et ord på det der, Birger. Ja, altså det står i Jesaja kapittel 19, også vers 24 og 25, så står det: «På den dagen skal Israel være en av tre, med Egypt og Assyria, en velsignelse midt på jorden, som herskarenes herre velsigner og sier: Velsignet er Egypt, mitt folk og Assyria, mine hennes verk og Israel, min arv.» Vi er jo vant til at vi har sunget, vet du, aldri mer gå tilbake til det landet. Og forskjellig sånn. Men Gud gjør noe genuint gjennom hele Midtøsten. Ja. Og du har vært inne på dette, Kjell, med at det er en familielink her som Gud smelter sammen. Ja, Abrahams åtte sønner. Ja. Så det gjelder ikke bare det ene. Israel er jo kalt med Abraham og Isak. Men det ble jo omskåret. Det som har slått meg, det var jo at Abraham og Ismail, altså sønnen til Abraham, ble omskåret samme dagen, og omskjærelsen er en pakt. Ja. Og den pakten er at din Gud, jeg er din Gud, og vil være din Gud, og være med og støtte. Og så leser du at de to treffer hverandre igjen. Ja. I begravelsen. Begravelsen, ja. Det er jo sterkt. De hadde vært fra hverandre i var det 18 år eller noe sånt. Ja. Så kan du tro det var gripende. En sammensmeltning der. Ja. Det tror jeg det er noe av det profetiske vi ser da. Ja. At det er en... At Gud gjør noe der. Og det er jo spesielt kommet til Egyptkjell når vi... Det var vel 250 vi hadde nå sist. Ja. Og første gangen hadde vi rundt en par hundre. Ja. Og den hungeren også der. Det er jo fulle dager med undervisning og lovsang og bønn. Og de danser og de klapper og de er så med. Ja. Og de blir åndstøpt og får møte Gud der. Og de vil jo ha det hver måned. Ja, det var det de ville ha. Så Rich Nation, gjennom det så har vi samlet inn penger. Og så går det til å samle ledere og pastorer og inspirere. Ja. I Tyrkia har vi gjort det. Ja, det er også i Istanbul. Ja. Det ligger jo der på hjertet vårt også, så det er... Vi får lov til å være med og ta fremstøt i hovedbyer. Alexandria er jo den nest største byen i Egypt også. Ja, og så dro vi til Libanon, også til Tyrus, til hovedsetet av Hezbollah. Ja. Til og med der er Gud. Altså, når vi var der oppe med Isak, som var pastoren der, og barna, det gjorde sånn inntrykk på meg. Ja. Og hvem hadde sendt disse barna? Det var muslimske foreldre. Ja. Og dem tok de vare på for å høre Guds ord og møte Guds kjærlighet. Og der synger de om Jesus også. Ja, det gjøres en sånn et arbeid. Så det er flott at vi får lov til å være med. Ja. Og støttepartnere trenger man i Visjon Norge og Reach a Nation. Og det er så bra at vi får lov til å arbeide mens det er dag. Ja. Ja. Og dette tror jeg er noe av det høyprofetiske som skjer nå. Det som skjer i Midtøsten, i disse nasjonene, men også Israel. Men altså får vi være med på noe av dette, og møte disse nydelige menneskene. Da. Glemmer ikke den eldre damen som fortelte fra Syria, da, hun bodde i Aleppo, hvordan de ikke hadde mat og vann. Og de måtte sende ut mennene sine for å få tak i mat og vann. Hun så hadde skrevet brev til Assad. Ja, riktig. Ja. Og så forteller hun da at de måtte sende deg gårde for å få tak i mat og vann. Ja. Men på veien så kommer det 1500 IS-soldater imot dem. Ja. Og så tenker de, nå kommer vi til å dø, lide martyrdøden. Så de bøyde kned. Ja. Og så sier han, nei, vi skal ikke dø, vi skal be. Ja. Og så ligger de der, 10 mannfolk, med 1500 IS-soldater på vei mot dem. Og så ligger de og ber til Gud. Plutselig så snur hele den 1500 IS-herren og snur og går motsatt retning. Og de lurer på hva skjedde nå. Og så får de tak i mat og vann og drar hjem. Neste dag får de høre at IS-soldatene ble overrasket av en svær her på 5000 mann. Ja. Det er jo sånn du bare leser om i Bibelen. For her var det ikke 5000 mann, her var det 10 mann som lå på kne. Ja. Det kom for meg da at en tent av Gud er alltid i flertall. Ja. Og så vet vi at i Syria så er det utrolig mye smerte og vondt, men så har det vært en vekkelse som vi knapt kan tro. Ja, det er det riktige ordet. Rashid, de har jo snakket med han i telefon,
Og han har jo lidd noe så voldsomt og er nå også på sykehus i Damaskus akkurat nå, så han trenger vår forbønn. Men hvor er de spikere inn, rustne spikere? De drepte jo alle medlederne hans, ja. Så slo de inn 32 rustne spikere i føttene hans, ja. Og etterlot han i en blodpøl for å dø av blodforgiftning. Ja. Noen berger han og får han på sykehus. Mm. Men de har jo bedt til frelse med oppimot 300 000. Ja. Det er jo jeg har aldri hørt maken. Nei. Så det er jo helt utrolig, altså. Og det eneste de vil, det er å ha bibler til disse nyfrelste, da. Ja. Så når jeg snakket med han i telefon, ja, så snakket han ikke om forbønn for seg selv. Nei. Nei, jeg måtte ha bibler, sa han. Ja. Og derfor står det jo hvor viktig bibelen er. Og at vi som har bibelen, at den blir en del av oss. Ja. Og at vi bruker den, fordi at denne troen som disse har der nede, de smitter jo oss. Så at Norge og Skandinavia og Europa må få oppleve vekkelse. Vi har tro på det. Ja. Det har vi virkelig. Nei, men også det som vi fikk rapport om, da, denne kvinnen som hadde med seg 70 stykker som av forbønnsteam, og ja, så var det 30 stykker som lå døde der. Ja. Så sier Herren til den der vevre kvinnen at du skal be for den ene der. Mm. Og så ble den ene oppvekt fra de døde. Ja. Og så fortsetter andre og tredje og fjerde, 10, 15, kan du tenke deg, våkna opp fra de døde. Jeg har ikke hørt maken. Nei. Hva tenker du da, Kjell, når du får høre dette, og så tenker du på Norge? Det må ikke... Ja, det er vi har land å innta. Ja. Vi har det, så Gud må hjelpe oss. Men vi har den samme Gud her. Ja, det er troen på Guds ord. Men det er jo stor nåde å få lov til å være med og arbeide i disse områdene. Det er jo ikke så enkelt. Det er det ikke. I Jordan så har jeg sittet i fengsel noen ganger, og det kommer ganske enkelt første gangen at denne boka noen kom ut på arabisk, så var den godkjent av myndighetene. Ja. Og det var den ikke andre gangen, og det visste ikke jeg når det kom et opplag til. Så litteratur er viktig i Norge som i Jordan og Syria, og du ser folk leser, vet du, og studerer. Det var en kvinne i menigheten til Khalil som kom på møtene der, fikk denne boka, og leste i den i en måned eller to, hver eneste dag. Og så sier han, nå har jeg funnet han. For det er det enkle, så det at Hermon Forlag, som gir ut dette, det er, la oss så. Mm. Altså, en bonde vet at han må så for å høste. Mm. Viktig med bønn, men det må også så og høste inn. Og høsten er stor. Så det er en enorm hunger. Det som kanskje gjorde sterkest inntrykk, når jeg var i Amman nå, ja, det er den hungeren etter Guds ord. Hun ene nyfrelste jenta der, hun leste Bibelen 4-5 timer til dagen. Hun hadde lest gjennom Bibelen på 6 uker. Og så spurte jeg, hvorfor gjør du det? For jeg trenger å lære å kjenne Gud. Så jeg trenger å kjenne Bibelens Gud. Før så var det hat, nå er det kjærlighet. Før så var det krav og bud, nå er det nåde og liv som hun aldri har smakt på før. Det evangeliet bare blir så... På en måte, det blir så virkelig, det blir så nært, det blir så sterkt, for du får høre... Og jeg satt og skalv, jeg skulle gå og hvile før jeg skulle ta flyet, men jeg lå og skalv i senga i 2 timer. Jeg klarte ikke å hvile, eller å sove, eller slappe av, for det var så sterkt. Ja. Disse vitnesbyrdene, vet du. Ja. Og det står at de seiret over ham i kraft av det ord, av lammets blod, og det ord som de vitnet. Ja. Det ligger en enorm kraft i det Gud gjør da. Da kommer det for meg det i begynte med i dag. Hvem trodde det budskapet de hørte? Ja. Og for hvem ble Herren så åpenbart? Der har vi det. De som er tørstige, de ja, som lengter. Og han vil det for alle sammen. Han gjør ikke forskjell på mennesker og nasjoner. Så det er en viktighet, altså. Men også i Beirut er det vel reist opp en sterk menighet? Ja, og den lovsangen. Og jeg husker du ble så begeistret for den lovsangen der. Fantastisk, der, og det, ja, ja. Og du kjente jo de når det var bare en liten håndfull oppe i en leilighet. I dag er de hundretals. Ja, og masse lovsangsteam. Vi kom der når du begynte i leiligheten der. Ja. Nei, så det er det å få være med på innhøstningen. Jesus sier høsten er stor, men arbeiderne er få. Ja. Så det er viktig for oss å be at Herren driver arbeider ut. Og at vi er frimodige.
så tenker jeg at vi engasjerer oss i mye, og det skal vi gjøre. Og det står om å kaste litt brød og sove med mange vann. Mm. Og, dette som skjer i Midtøsten, det er virkelig verdt å investere litt i. For det kommer en enorm vekkelse når islam faller, da, og dørene åpner seg. Tenk på Syria når det åpner seg der, da. Ja, jeg satt med tårer i øynene når det gikk opp for meg, det er vel i første Mosebok 17, når jeg leste det, at Abraham og Ismail ble omskåret på samme dagen, ja. Og så ser jeg det at han hadde jo, de hadde 8 sønner, ikke sant, Ismail og 6 sønner til, det var jo Isak. Men da forstår jeg det at det den sterkeste vekkelsen i menighetens historie kommer der nede. Tenk på Saudi-Arabia, Qatar, kan du tenke deg, Dubai, Baharim, alle disse stedene hvor det er millioner. Det er omtrent 300 millioner arabere. Ja. Og du kan jo tenke deg når... Men på Iran og Irak også? Ja, og i Iran er det jo kraftig vekkelse. Mm. Jeg leste nettopp at ca. 10% av iranerne får inn kristen TV. Ja, det er sterkt. Men nå skal vi sette over til Hans Jakob og nettopp dette og støtte denne kanalen som gir ut så mye godt og som har et sånn en positiv virkning på nasjonen og nasjonene våre. Så Hans Jakob, du er en troens mann, så vi vil gjerne høre fra deg. Ja, da ble det litt vanskelig med å få forbindelsen til Florø og den kampanjen de har der oppe med. Har vi Randi på nå, ja? Jeg er på det. Jeg ser deg ikke nå, Randi, men hvordan har dere det? Her har vi det helt fantastisk. Vi har akkurat hatt en kjempefin samling her på Florø Misjonshus. Og en god flokk med mennesker har kommet, og Jan har akkurat delt et veldig alvorlig budskap, ja. Som er hvilken tid vi lever i. Så det la seg et alvor over oss alle sammen, men også med full av tro og håp og kjærlighet. Så dette er virkelig herlig. Ja, nå ser jeg deg. Nå kan jeg vinke til deg. Hei, hei. Ja, hei. Så fint da. Ja, det er viktig med sånne partner... møter dere har. Ja, det er så flott. Ja. Kjempefint å møte folka, vet du, og møte alle de takknemlige menneskene, og se dem inn i øynene og hilse på dem, og vi ber med og for hverandre, og dette er veldig bra. Ja, det er betydningen som Visjon Norge har for å oppmuntre. Det er jo mange mennesker som ikke kommer også på noen møter, og som har muligheter, bor i bygder, og få høre og bli oppmuntret. Det er så sterkt, vet du. Og vi har jo møtt flere på denne turen som har sagt, Visjon Norge betyr faktisk alt for meg. Ja. Og så har jeg tenkt, ja, men det hørtes veldig mye ut. Ja. Men så kan jeg fortelle historier som viser hvorfor at det faktisk betyr alt. For det er som du sier, det er mange som ikke har en tilhørighet. De har ikke mulighet til å komme noe sted, men de har Visjon Norge. De har Guds ord. De får det rett inn i stua. Så det betyr absolutt alt for dem på den åndelige fronten. Så egentlig så er det jo at hele Norge skulle heie på Visjon Norge. Amen! Ja, og stå med. Ja, det er flott. Ja, vi føler det sånn når vi er ute på partytreff at hele Norge heier på Visjon Norge. For vi møter jo de menneskene som er superpositive og takknemlige. Så det er jo bare herlig. Ja, flott den jobben du gjør, Andi, og dere med team. Hvor er reisa nå videre da? Ja, nå i morgen så skal vi videre til Ørsta-Volda. Så da blir det siste stopp for denne gangen da. Ja, ja. Da skal dere over til Sunnmøre. Og, ja, ja, ja. Og lærerbyen nesten, det er jo Volda, ja. Ja, men det blir, ja, ja. Da skal dere ha en skikkelig god tur. Må jeg hilse da så mye fra oss her i studiet. Ja, må Gud velsigne dere og styrke dere fortsatt. Tusen takk. Ha det godt da. Ha det godt. Ha det godt, Randi. Ha det godt. Ja, det var hyggelig. Fra Florø på Vestlandet. Det er jo en by som er
like forblåst som på Karmøya. Jeg har jo bodd på Karmøya. Jeg husker når Liv og jeg kom til Karmøya. Det var før du var født, Birger. Det var i, holdt på å si, 1880-årene, men så galt var det ikke da. Men i 67, ja. Så trodde vi nesten ikke at det var et sted i Norge som kunne ha et slikt vær når du er østlending, ikke sant? Nei, men vi skal videre i det vi snakker om. Vi skal ha noen konferanser, Birger. Det skal vi ha. Ja, for å oppmuntre og inspirere og hjelpe. Ja, vi tenker jo at vi skal ha en del konferanser angående Midtøsten i regi av Reach Nation. Nå skal vi ha en 26-28 oktober. Da blir det deg, og så blir det meg, og så blir det Dennis Greenwich, som blir med oss på Karmøy, på Tronsord i Kopervik, på fredag kveld og lørdag formiddag. Og så på lørdagskvelden skal vi til Stord Bibelsenter. Og så på søndagen er vi på Karmøy igjen, men da blir det en del nyheter fra Midtøsten. Jeg skal vise blant annet noe intervju, ting som ikke vi kan gå ut i media med. Og så blir det forkynnelser og møter. Og, ja, så det blir en spennende helg. Det gleder vi oss til. Ja. Og det er jo så viktig, for det som er arbeidet, den bibelskolen vi har begynt nå i Jordan, den også vil vi ha over til et par steder i Syria, Aleppo, en by som er bomba 2/3. Og Homs er også en av de større byene, og ikke minst da Damaskus. Vi begynte jo Reach Nation med bibelskole der, men så kom jo krigen. Ja. Og så vil vi gå videre, Beirut og flere. Og da trenger vi forbedere og partnere. Yes, ja da. Og så er det andre ting også, fordi at grunnlaget til alt det vi driver med, Birger, det er fellesskap med Jesus. Ja. Det er bønnen. Ja. Og i menigheten så på Karmøy satser dere sterkt på bønn. Altså, bønn er noe av det enkleste og vanskeligste og herligste og tøffeste og alt på en gang. Ja. Fordi at det er jo på en måte et overnaturlig plan. Du ber til en Gud som ikke du ser. Mm. Så troen er viktig, at vi ber med tro. Men gjennom bønn så får vi del i Guds hjerte. Der vi får dele vårt hjerte med Gud, og så får han dele sitt hjerte med oss. Ja. Så det å be, komme sammen og be er så utrolig viktig. Ja. Men derfor er det også så vanskelig, fordi at det er en fiende som ikke vil at vi skal be. Mm. Så bønn er på en måte fundament og grunnlaget for alt som vi skal gjøre i Guds rike. For når vi ber, så beveger Gud sin hånd. Ja. Ja. Vi hadde det oppe i predikantringen i Arendal på onsdag. Noe av dette med forhold å være sammen med Gud, dette med stillhet og høre Guds stemme. Mm. Bønn forandrer ikke Gud, men det forandrer meg. Jeg trenger stadig denne tilførselen av den hellige ånden og bli styrket. Og så samtidig så er det den siden at den som ber, han får bønnesvar. Mm. Det er jo fantastisk. Ja. Det er jo sånne fantastiske løfter tilknyttet bønn. Ja. Ja. Jeg husker en episode, Kjell, når vi var i Istanbul. Ja. Så på turen hjem, så havna du sammen på siden en politimann og en advokat. Mm. Husker du det? Ja, jeg husker godt det. Og så viser det seg, for å gjøre en lang historie kort, så ender det opp med at denne mannen, politimannen har jo kjøpt. Du begynner med å si at dette har Gud planlagt i mange år, sa du. Ja. Og så ender det opp med at denne politimannen, han kjøpte jo din gamle forstanderbolig i Oslo. Ja. Ikke nok med det, men du fikk jo god prat med han da. Og så et halvt år senere så var vi i Egypt. Ja. Med team, og så sitter vi og prater med denne politimannen, og så sier du, jeg skulle så gjerne treffe den mannen igjen. Ja. Og så sitter vi der og ber i bussen om at Gud skal røre ved den politimannen, og du og meg, vi fløy videre til Makedonia, til Skopje, og hadde noen fantastiske dager der hundrevis ble frelst, og åndstøpt, og fikk møte Gud. Mm. Men så på siste mandagskvelden så sitter vi ganske slitne på hotellet nede i lobbyen, og så plutselig så sier du, der er du, sa du. Og der kommer den samme politimannen som har kjøpt din pastorbolig i Oslo. Han er da, vi traff han jo i Tyrkia, Istanbul, og nå traffer vi han i Skopje i Makedonia. Ja. Og det var ikke tilfeldig. Nei. Nei, det var gudfeldig, som vi sier. Og det er et resultat av bønn. Og jeg tenker at her er det en verden som bare ligger åpen for oss.
det du inne på her jo helt sentralt. Tar du deg tid? Jeg merket det spesielt de siste 7 årene, så det jo slik at du kan lede mennesker til Jesus hvis du våger å hilse på dem. Spesielt den unge generasjonen, og kommunisere med dem og fortelle hvor bra Jesus Altså, skal jeg gjøre noe for å bli en kristen? Nei, det gjort. Det ferdig. Og nettopp dette ordet, alle som tar imot ham, gir han rett til å bli Guds barn. Og det til deg som sitter og lytter til nå. Alle som sier ja, kan du invitere han inn i livet ditt, så du et Guds barn. Det en gave. Vi feirer jul, vi gir hverandre gaver, ikke sant? Så du kan ta imot han. Når jeg satt på flyet hit til Gardermoen i dag, så var det en mann som satt ved siden av meg. Jeg kan tenke meg han var en forretningsmann og vært nedover en tur. Men han var litt, når jeg så på han, så han litt avmålt ut, så jeg tenkte det, han får lov til å være der, og jeg slapp av godt av. Men liksom, jeg var ikke helt rolig. Så når vi begynte å gå inn for landing, så bare vågde jeg meg bort og si til han at skal du videre med fly? Og da visste jeg seg det at mannen var jo helt åpen og kalt av Gud. Vet, vi fikk en kort samtale, men han var, og kanskje han ser på i kveld, for han sa han skulle se på, så Gud velsigne deg. Så mennesker overalt. Ja, men bønnen nøkkelen, altså. Bønnen nøkkelen, og så det noe når vi kommer sammen og ber. Det står i Efeserbrevet om at sammen med alle de hellige, det noen åpenbaringer, og det en kraft som også Gud har spart i fellesskapet. Mm. Og vi hadde en bønnekonferanse på Karmøy for 1,5 år siden, og nå skal vi ha en ny en i januar. Jeg ønsker å invitere deg som forbereder og en del, fordi at det noe når vi kommer sammen. Og jeg tror at bønn også, og undervisning og fokus på bønn, vil løfte blikket vårt, så vi forstår hva vi holder på med. Mm. Så vi skjønner at det å komme sammen, det å være en del av en menighet, det å være en del av noe større, og en menighet også er større, en del av noe større. Mm. Så vi har en bønnekonferanse på Kamen 9-13 januar, og der du med, men der også Randi med, som var her. Og så jo mange andre, Alf Magnus, som har vært en åndshøvding i Norge gjennom generasjoner, egentlig. Ja. Og vært en klar røst, og Stefan Kristiansen, Jørn Strand, Dennis Greenwich, og Elin Fagerbakke, og vi får mange som kommer sammen, og vi skal på en måte være der, ikke for å konkurrere i preke, men det å være med og søke Gud sammen for nasjonen vår. Og derfor så tror jeg det var en veldig spesiell konferanse sist, jeg tror det blir veldig spesielle dager nå. Det begynner på en onsdag kveld, og så det fulle dager. Tove og Jan Honningdal har ledet lovsangen der sammen med Anders og Maren Skarpsno, og det blir dager med proppfullt med bønn og lovsang og nærvær, så du må komme til Karmøy. Vi har gode avtaler med hoteller og alt, så det bare til å komme. Påmelding via checkin.no, da kan du bare søke bønnekonferanse, så kommer der opp og fra 9. januar til 13. januar. Det blir jo egentlig en pangstart på året. Ja. Fantastisk start å kunne komme sammen med Guds folk. Og det kommer folk fra Finnmark, det kommer pastor og ledere fra hele landet, og vi skal ha noen fantastiske dager. Der tror jeg Gud også vil tale klart og profetisk, sånn at 2019 det blir et år der vi kan på en måte løfte blikk og se hva er det som ligger på Guds hjerte for Karmøya. Hva er det som ligger på Guds hjerte for Sørlandet? Han har ikke gitt opp Sørlandet heller. Det fremtidens landsdel, det. Men også Finnmark og overalt så har Gud planer og tanker. Ja, absolutt. Når vi er alene så blir vi fort så isolert og blir på en måte vi blir så isolert i våre egne tanker og på en måte hva som ikke eller hva vi ikke har. Mm. Men når vi kommer sammen så begynner vi å se hva vi har og hva Gud vil. Mm. Og da blir det veldig gledelig. Mye gode nyheter som kommer da. Dette er så viktig, og så har det, som du var inne på, dette har jo noe med denne trosgnisten. Ja. Gud må vekke troen, for Gud er jo stor. Gud er vekkelse og vil åndsutgytelse i Norge, små steder og store steder. Men han er avhengig av menigheten, og ofte så er vi jo klager og syter på politikere, og vi, i stedet for å be for dem. Og Norge er jo så velsignet. Skulle være med oss en tur ut til Syria og disse stedene der, så får du oppleve noe annet. Så flott med det initiativet. Du har jo dratt sammen et stort fang av virkelige ledere. Ja, så Stefan, nå starter de 24-7, har som mål å ha bønn 24-7 i Oslo. Ja. Kommer til å dele sitt hjerte der. Jan Strand står jo med disse svære teltmøtene, som du har vært borte i de. Ja. På sommeren, der har vi 300-400 på bønnemøte, på det meste. Ja.
Så det noe på gang, Kjell. Ja, det det. Så det, legg merke til dette, og Gud inspirerer bønnelivet vårt. Og ta tid, det så viktig. Så heia, Birger. Takk for du kom, og takk for din inspirasjon du Så melder du deg på til denne konferansen. Så skal vi få se Gud gjøre større og større ting iblant oss. All informasjon om bønnkonferansen finner du på checkin.no, så har vi en app, Troens Ord app. Da kan du laste den på telefonen, den legger også all info, så du kan hente ut og være med. Så takk for du kom, Birger. Takk. Denne veien. Velkommen igjen en gang. Takk skal du ha. Ja, og så skal vi høre litt musikk. Ole Bjørn, urne, pastor, apostel, evangelist. Velkommen, Ole Bjørn. Du har jo vært her. Du har jo vært her noen ganger før, og fint å ha deg med. Du, hvor kommer du fra, Ole Bjørn? Født i Bergen. Født i Bergen. Jeg vokste opp i Bergen til jeg var 13 år, og så flyttet jeg til Hamar. Min far, han kjøpte et sted på Hamar, en bensinstasjon og noe sånt. Så bodde vi der en 2-3 år, tenker jeg, før vi flyttet til Oslo. Og siden da har jeg mer eller mindre bodd i Oslo, men flyttet litt frem og tilbake, sånn. Ja. Så jeg regner meg som en østlending, da. Du gjør det? Ja. Men jeg har jo språket. Du drar litt på språket, ja, ikke det ganger, ja, ja, det? Ja. Det er ikke lett å legge av seg det. Nei, ditt språk røper deg, ja, ja, ja. Ditt mål. Ja, det er sant. Det er sant. Men du, jeg vet jo det at du har jo ikke alltid vært en troende. Nei. Men det ble jo en radikal omveltning i livet ditt når du inviterte han inn i livet som din frelser. Det er mange år siden. Ja, det var 20 år, når jeg var 20 år. Så altså, jeg forstod ikke Gud. Jeg fattet ikke Gud. Jeg prøvde å snakke til Gud, men jeg fant han ikke. Jeg var litt irritert hvis det var en Gud, fordi at jeg så all nøden, all vanskelighet i verden. Hvorfor kunne ikke han rydde opp i verden, og så videre. Mm. Men jeg forstod ikke da at problemet var jo hjertet mitt. Mm. Det var jo der problemet ligger. Mm. Så når jeg ble frelst, så ble jeg frelst på en sånn radikal måte. Mm. Jeg vet ikke om jeg skal fortelle det. Jo, gjør ja. Det. Jeg satt hjemme i stuen julaften. Ja. Far min spilte en eller annen kristen sang. Jeg vet ikke om det var Åge Samuelsen. Jeg tror det var det. Ja. Så kjenner jeg at noe kommer over meg. Ja. Og jeg får nesten lyst til å begynne å gråte. Og så tenker jeg i alle dager, hvorfor skal jeg gråte? Ja. Så jeg reiser meg opp, og så går jeg mot døren, tar tak i håndtaket, og får ikke opp døren. Og dette var ingen påvirkende, eller suggesjon, eller et møte, det var ingenting sånn. Nei. Det bare kom over meg. Ja. Så hører jeg en stemme si, dette din siste anledning. Oi. Og jeg tenker, jeg hadde jo følt aldri jeg hadde fått en anledning før, men helt klart, dette din siste anledning. Og så ble jeg slått rett i gulvet. Wow. Og så jeg lå på gulvet, og så far var troende han bare til Gud. Mm. Så jeg antagelig sa, jeg ropte, jeg be for meg, eller noe sånt. Ja. Det kan ikke nøyaktig si, men han kommer bort. Og dermed så kjenner jeg fysisk en hand som strekker seg inn i meg. Mm. Ta tak i et eller annet, hva det var og er, synden eller... Kanskje nappe ut noe? Ja. Ja, og så dro det fysisk, dette fysisk, wow, ut av meg. Og så kjente jeg også, det var hvit sne, så ble jeg helt rolig. Så og så reiser jeg meg opp, vi pleide å røyke sigar, min far og meg, ja, på julaften. Ja. Så jeg fyrte opp en sigar, ja, og så sier jeg, hvis du er Jesus, ja, så vil jeg følge deg. Hvis dette er Jesus, ja, så følger jeg deg resten av livet. Ja. Fra den dagen jeg begynte å lese Bibelen, så ble alt annerledes. Før så var det anklage, fordømmelse, det var bud, det var regler. Men plutselig var det liv. Så jeg satt opp om nettene og leste. Det var bare liv. Det bare gikk inn i hjertet mitt. Fra den dagen har livet mitt blitt annerledes. Fra den dagen så har jeg følt Jesus.
Dette er sterkt, Ole Bjørn, fordi at når vi er inne på en liten kjerne her. For også jeg tenkte når jeg tok imot Jesus, at da må jeg slutte med det og slutte det, alt dette med lovbud og påbud. Og jeg tenkte liksom at det kristen, det måtte jo være når vi begynte å komme opp i min alder og vår alder. Så, men når livet kommer inn, altså blir født på ny, som du nevner, så er det jo et guddommelig liv som vil begynne å blomstre igjen. At han blir glad i Guds ord og glad i Guds menighet og ja, for en ny verden, for å si det sånn. Du vet, jeg trodde at kristne var at du skulle bli snill og god og prøve så godt og kunne, men det greide jo ikke jeg. Men når jeg opplevde Jesus, så opplevde jeg kjærlighet i mitt hjerte. Jeg opplevde ikke en religion. Jeg opplevde en person. Jeg begynte å bli fascinert av. Jeg beundret han. Jeg begynte å lese om han. Jeg hadde lyst til å følge han. Så hele livet mitt ble opptatt eller fascinert av en person, Jesus. Og det er jo det som har holdt meg i livet. Altså, det er han som fascinerer meg hver eneste dag. Det er, for å bruke ungdomsspråket, det er knallsterkt. Ja, det er det. Det er så flott. Mm. Og jeg blir aldri lei av å si det at kristenliv, det handler ikke om en religion, men om en levende person. Ikke først og fremst kirken heller. Vi trenger kirker og menigheter, det er ikke det. Men å få tak i relasjonen, og derfor er vi her i kveld også. Så senere i programmet så skal vi be sammen for deg som er syk og nettopp også for du som trenger å invitere Jesus inn i livet ditt. Men Ole Bjørn, jeg satt og tenkte, det er 50 år siden jeg møtte deg første gangen. Ja, det er sant, Kjell. 50 år. Mm-hmm. På Karmøya. Mm-hmm. Kan du tenke deg, som gikk på pionerkurset i Troens bevis. Ja, det kostet ikke lite. Og det var tre brennende brødre. Du var en av dem, Terje Berntsen. Og så Ove Pedersen. Ja, det var det. Og så var Oddvar Tengnander, som nettopp har gått hjem til Jesus. Ja. Han var rektor på skolen, og han ble jo helbredet, husker jeg veldig godt, når han sto og talte der. Yeah. Plutselig så jeg bena hans gikk opp og ned som trommestikker, og Gud rørte ved øynene hans. Yeah. Så det var nok en grunnleggende år, det, Ole Bjørn. For meg betydde det kolossalt mye, for jeg hadde jo ingen bakgrunn i møte eller kirke, for jeg hadde nesten aldri gått på et møte eller gått i en kirke. Jeg gikk en par ganger i kirke, for jeg tenkte kanskje det kan hjelpe meg at det skal bli litt bedre og så videre, men det hjalp jo ingenting. Så for meg så var jeg en åpen fugl, kan du si. Ja. Jeg var i Kanada, jeg tenkte å bli flyger, men så for å gjøre en lang historie kort, jeg bare bestemte meg, jeg vil gå Guds vei. Ja. Og jeg var som en fugl som var hungrig efter å få Guds ord. Og det betydde utrolig mye for meg den tiden jeg nede. Så det la nok helt sikkert et grunnlag i livet mitt. Men det var jo et vekkelsesmiljø på bibelskolen av bønn og hva Oddvar har betydd. Jeg vil ikke snakke om Arild, som egentlig er promotion for dette her. Men også Oddvar, som hadde noe av den der fostringssiden i livet sitt. Som den profet han var. Mm-hmm. Ja, jeg er ikke i tvil om det. Og Oddvar Tengland betydde jo utrolig mye for oss i den tiden. Husk at Guds kraft var jo så voldsom. Vi kunne ikke sitte på stole, vet du. Noen timer på undervisningen. Så vi måtte ned på gulv. Vi måtte legge oss ned på gulv, for Guds kraft var så kraftig til stede. Så, nei, det var. Og vi var jo ute og evangeliserte eller hadde møter. Jeg husker, jeg tror ikke jeg satt den eneste kveld i stuen jeg, før jul. På skolen nesten. Enten hadde vi bønn, eller så var vi ute og hadde møter. Men så møtte jeg deg igjen et par år senere. Og det var i Oslo. Og det ble en veldig viktig tid. Du var i Philadelphia, gikk inn der, og så begynte du Tent Center. Mm-hmm. Som skulle bety så mye for så mange mennesker. Og jeg husker jeg var oppe og hadde bibelstudien oppe i Geitemyrsveien. Det var ikke mye luksus der, Ole Bjørn. Nei, var det Totengata, kanskje? Ja, Totengata, jeg tar, ja. Var Totengata. Vi pleide jo å si det, vet du, når vi kom fra Totengata, så fikk vi Geitemyrsveien, at
Nå må Jesus komme snart igjen, fordi at det ville bli så stor overgang for oss å gå fra Totengata rett inn i himmelen. Ja. Så derfor måtte vi ha Gjertrudsveien. Ja. Ja, jeg husker det, hvor mange av disse kom til troen. Og det er faktisk, det ble skrevet kirkehistorie gjennom det arbeidet som Tennsenter gjorde i den tiden der, fordi at, jeg vet ikke hvor mange skoler dere var på, men dere nådde 10.000 av ungdommer. Ja. Som fikk høre evangeliet for første gang. Jeg vil si det, altså, det å høre evangeliet, hvis man skal forstå det, så må man være Den hellige ånd. For det er bare Den hellige ånd som overbeviser. Ja, ja. Du kan høre prekener, og det kan være mye bra, men hvis ikke Den hellige ånds nærhet og Den hellige ånds godhet er der, så forstår vi det ikke. Og det husker jeg når Liv og jeg også var på, vi var jo enkelte ganger på enkelte tilstendinger i kirke og sånn, men når det første møte vi var på evangeliesalen, denne i desember i 61, så var jeg overbevist med det samme, men Gud hadde jo kalt meg over lengre tid. For det var Den hellige ånd. Ja. Jeg husker jo den tiden så var det jo nesten sånn at når en kom inn på senteret, så slåss vi nesten, eller kranglet om hvem som skulle be for dem til åndstopp. Ja. Og det var jo, det lå liksom i hele atmosfæren. Ja. Dette her, og folk som kom inn der som var på stoff for eksempel, vi bar jo bare for dem, og så ble det nøkteren. Ja. Så vi bare trodde det. Det var en sånn tid, den Jesusvekkelsen var en enorm sterk tid. Ja. Så jeg takker Gud av hele mitt hjerte for det. Jeg husker jo det at pinsebevegelsen, vi fikk jo ikke lov, eller vi som talte i tunga, vi fikk ikke lov å komme inn på skole eller militær fornekning, militær leirer. Ja. Og så sånne steder. Men de hørte at narkomaner var blitt fri fra narkotika, og så begynte de å inviteres. Men så sier de, jeg får ikke preke. Nei, sier vi, det er greit. Ja. Men guttene og jenter, de må fortelle hva som var årsak for at de ble fri. Ja, sa de. Og da var det jo evangeliet. Så på den måten fikk vi forkynne evangeliet, eller fortelle om Jesus, inn i skoler og militærforlegninger og rundt omkring. Så Gud var veldig god mot oss. Gud ga oss åpne dører. Veldig takknemlig til Gud for det. På grunn av det, så hadde det største kristne møtet jeg har vært på i Norge, var det på grunnlag av Tennsenter. Dere var jo menigheten i Philadelphia, som dere var en del av. Dere var jo til stor velsignelse. Så vi inviterte David Wilkerson. Ja. Og det møtet var helt stappa fullt på Jungstorvet. De sto tett i tett. Og David, han prekte evangeliet om Guds nåde og Guds kraft. Og alt det som skjedde der. Jeg husker de kastet sprøyter, vet du, tobakk og fremover. Ja, det var sterke tider. Det var det. Nå skal vi høre litt musikk, og så kanskje vi skal at Hans Jakob har noen ord å inspirere med også. Men vi hører musikk nå. Takk skal du ha. Hans Jakob, vi støtter deg og støtter denne kanalen. Ole Bjørn, det var sterkt å høre vitnesbyrdet ditt. Og jeg kjenner etter det at det er mennesker, det er mange mennesker som er kalt av Gud i kveld. Jeg kjenner en nød i hjertet mitt. Og det er mennesker her som har prøvd. Og det er ting som har gjort med deg at du har falt ifra. Du har ikke mistet hele troen. Men det du skal vite er at det er tilgivelse for deg å komme tilbake igjen. Kom tilbake, du frafallende, så skal jeg lege ditt frafall, sier Guds ord til deg i kveld. Han er der for å hjelpe deg og løfte deg opp. Og du som aldri har våget egentlig, men har tenkt på det, dette med frelse, så kan du ikke gjøre noe. Det er det som gjør det så vanskelig for å bli en kristen. Det er gjort. Det er av nåde er vi frelst. Ved tro. Det er ikke av oss selv, men det er en Guds gave. For oss alle så finnes det bare én vei. Hva det en måte finnes, det er en gave som vi må si ja takk. Du har fått fri vilje. Gud presser deg ikke. Det er en himmel å nå, og en fortapelse å unnfly.
Og derfor Gud hos deg akkurat nå, for å hjelpe deg. Og så kan vi be en enkel frelsesbønn sammen, fordi at det, med hjertet tror vi, og munnen bekjenner vi. Og jeg merker det når jeg ute og møter mennesker overalt, det fra restauranter og fly, og vi ber frelsesbønn sammen og bekjenner. Og etterpå så takker jeg for at de var frimodige, så kjenner de gleden og styrken i livet sitt. Så begynner du å lese Bibelen, og så får du kraft til å bekjenne. Så når jeg ber nå, så vil Ole Bjørn be med meg her. Og så skal vi også be for noen syke før vi går også videre i dette programmet. Men vi bare kjenner at nå er tiden der. Og Guds nåde går ut, Guds kjærlighet går ut til deg. Han sparte ikke sin egen sønn, men han ga ham for oss alle. Så hvordan skulle han kunne annet enn å gi deg og meg alle ting med han? Så nå skal vi be, så blir du med. Takk, Jesus. Takk, Jesus. At du er glad i meg. At du er glad i meg. Og denne kvelden her. Og denne kvelden her. Inviterer jeg deg, Jesus. Inviterer deg, Jesus. Inn i mitt hjerte. Inn i mitt hjerte. Og ditt ord sier. Og ditt ord sier. At når jeg tar imot deg. At når jeg tar imot deg. Er jeg et Guds barn. Er jeg et Guds barn. Og fra denne stund. Og fra denne stund. Så tror jeg. Så tror jeg. At jeg er ditt barn. At jeg er ditt barn. Du har tilgitt meg mine synder. Du har tilgitt meg mine synder. Så fyller du meg. Så fyller du meg. Med den hellige ånd. Med den hellige ånd. Takk, Jesus. Takk, Jesus. At jeg får tilhøre deg. At jeg får tilhøre deg. Og være ditt barn. Og være ditt barn. Amen. Amen. Hva er du nå? Hva er du nå? Ja, nå er du et Guds barn. Nå er du et Guds barn. Ja, du bekjenner det. Gratulerer. Gratulerer. Og så er det dette med sykdom og plager som vi møter gjennom livet. Og dess eldre du blir, dess så merker man at skroget og karosseriet, det har noen skraper og har sine utfordringer. Det er helt sikkert. Og nå skal Ole Bjørn og jeg be litt sammen. Jeg har fått noen kunnskapsord også. For det, hvorfor kunnskapsord? Jo, han kjenner deg, og det er for å skape tro. At du kan ta imot akkurat nå. Og nå skal vi be litt sammen. Takk, Hellige Ånd, fordi at du kommer nå. Og det er mange som hører på som er syke. Og takk fordi at du er den store doktoren. Doktor Jesus, jeg takker deg for det. Så takk for du kommer der. Det første som kom for meg, det var nettopp, du har hatt en betennelse i tannkjøttet ditt i lang tid, som har skapt store problemer for deg. Og du har prøvd tannlege, og de vil jo hjelpe. Men nå skal vi be sammen at denne betennelsen, den går nå, og så helbreder han deg. Takk, Jesus, for den hellige ånd går der inn nå, og helbreder, så dette tannkjøttet kan være friskt og raskt, og smerten blir borte. Og så er det eksem som plager deg. Deler av kroppen, og den kløen og den vanskeligheten du har. Så Jesus er jo den store lege når det gjelder det også. Så det er så godt at vi kan få legge det. Så jeg vil bare be at visne du eksem, visne bort. Og la full legedom komme, så du får sove godt om natta, i stedet for kløe. I Jesu Kristi navn, la denne kløen gå, og la denne eksemen få lov til å forsvinne i navnet Jesus Kristus. Amen. Amen. Det er også kommet, du er ofte veldig kraftesløs og trøtt. Og trøtt, det kan vi jo være alle sammen, og det er jo naturlig, men det er ikke det jeg snakker om. Men denne kraftesløsheten og trettheten, og du er jo ikke gammel heller. Og du lurer på hva dette er for noe. Men da kan vi ikke be sammen at du blir forløst nå fra denne kraftløshetens fengsel, og får nytt mot og ny styrke i livet ditt. For når du våkner om morgenen,
så våkner du ikke med glede, men du synes, å, en ny dag, hvordan skal dette gå? Men ta med Jesus, og skal vi tro sammen at dette blir en ny dag for deg? At dette blir en ny tid for deg, skal vi tro sammen? For Jesus ønsker det. Takk, Herre, at troen kommer ved forkynnelsen, og troen kommer nå, og skaper forandring og forløsning. Det ber jeg om, far. Takk for ny kraft til å arbeide, til å tjene og til å gå med deg. Jeg takker deg, Jesus, for hva du gjør nå. Hellige ånd, du kommer der. Der kommer den hellige ånd. Kommer den hellige ånd over deg. Du kjenner det. La Guds ånd få lov til å gjøre sin jobb. Amen. Halleluja. Så er det jo dette som stadig kommer igjen også, som jeg merker når jeg ber til Gud og får noen kunnskapsord. Det er nettopp dette presset på bryst og dette med blodtrykk. Skal vi be sammen, legge hånda på brystet ditt. Og takk for det at du er den som kan mestre blodtrykket også. Og dette trykket på brystet som skaper også frykt. Takk, Hellige Ånd. Du går ut med helbredelse. Du går ut med helbredelse. Du går ut med helbredelse i Jesu navn. Takk, Herre. Takk for du gjør det. Og alle disse mardrømmene dine også, dårlige søvn. Takk, Jesus, at du rører ved mennesker akkurat nå. Takk for det. Det er godt vi kan be. Skal vi takke sammen, Ole Bjørn? Kan vi ikke for det, for Gud har berørt mennesker nå. Det er han som gjør det. Vi er bare enkle tjenere for han, at vi kan få være med. Jeg bare har lyst til å si at du som sitter og hører på oss i kveld, Gud er en god Gud. Ja. Han forventer ingenting av deg, fordi han har gjort alt for deg. Det fienden eller djevelen ønsker, det er på en måte å stresse oss og prøve å fortelle oss at vi må gjøre noe. Men alt er bare Guds nåde. Og når det gjelder frelse, helbredelse, utfrielse, hva så helst, er det Guds gode nåde. Så det vil jeg gjerne si, og jeg har lyst til også å be en bønn for deg. Jeg fikk bare et kunnskapsord, og det var høyre øye. Du ser på det, men du ser dårlig, for du har vært ut for en ulykke, så det er veldig dunkelt. Han vil helbrede deg for å gi deg et tegn, for du sliter med troen din. Ja. Og Herren vil røre ved det øyet ditt, ja, slik at du forstår at Gud er en god Gud, og vil svare på dine bønner. Ja. Du ber for familien din, du ber for venner dine, men du har ikke sett resultatet enda. Nei. Men Herren, han vil svare deg i sin tid. Så jeg vil velsigne deg nå, så jeg har lyst til å si til alle dere som er syke, hva den er. Den hellige ånd er der du er nå. Ja da. Legg din hånd på det syke stedet, så tror vi sammen, yes, at Gud skal gjøre et under, at den hellige ånd, jeg vil be den hellige ånd om hun skal komme og berøre deg nå, i Jesu navn. Hellige ånd, ja, vi takker deg for du kom til jorden, ja, for å åpenbare Guds kongerike. Og Guds kongerike kom til jorden gjennom Jesus. Og i dag så er han gjennom oss, vi troende. Så vi vil proklamere din seier, Herre. Og vi ber for de syke som sitter nå, ja, og legger hendene på de syke stedene. Hellige ånd, kom, og så tar du bort sykdommen. Løser du åkene. Han som sliter med pillemisbruk, ja, la det gå i Jesu navn. Ja. Du med pillemisbrukes, la det gå i Jesu navn. Og så la du, Hellige ånd, kom og så berøre. Og så takker vi deg også for legedom ved det øyet. Ja. Og vi vil gi deg takk og pris, Jesus. Ja. Du er god, ja, og vi setter vår liv totalt helt til deg i Jesu navn. Amen. Takk for bønnesvar, Herre. Også deg som har mistet troen på at du har bedt åretid for barna dine. Herre, jeg takker deg fordi at du frelser bønnebarna. Gud vekker opp troen din,
Så han, du skal få se at Herren skal gripe inn og gjøre under i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Ja, det er godt, Ole Bjørn, at den som ber, han får. Det er sant, det er sant. Det er enkelte ganger ting drøyer, og det er enkelte ganger vi ikke forstår alt, og det er bare Gud som forstår alt. Det synes jeg, altså, hvis vi hadde forstått alt, da var ikke Gud Gud. Nei. For da var han menneske. Ja. Men det er på grunn av at ikke vi forstår alt, at vi må ha tro til Gud. Ja. Og det er der vi må koble til vår tro og si, på tross av alt, så vil jeg tro deg, Jesus. Det er sant. Fordi at troen ser muligheter i enhver vanskelighet. Ja. Mm-hmm. Men vantroen ser en vanskelighet i enhver mulighet. Mm, det er sant. Så noe av dette med å spise Guds ord, da. Mm. Fordi troen er ikke avhengig av følelser, men at vi kan holde fast på Guds løfter. Mm. Det selv trosfaren Abraham vår, han svikta jo også på det, for han havna, når vi leser i 1. Mosebok 15, så hadde han mistet alt. Ja, ja. Hva skal du gi meg, Gud, sa han. Så hadde han fått de sterkeste løftene fra Gud. Mm. Og Gud har talt til deg. Mm. Når du var ung, han har talt senere også og gitt deg Guds ord. Men det er glippig. Men i dag kommer han igjen over de fornyede. Ja, og som Abraham sa, hva skal du gi meg? Men så skjedde jo dette at Gud fikk han jo ut da. Nei, det er ikke Eliezer fra Damaskus som skal arve deg, men du skal få en sønn. Og så kom han ut og tell stjernene, sa Gud til han. Og så begynte han å telle, men da sto han på valg. Så måtte han koble på, jeg tror. Så ble rent han til rettferdighet. Ja, jeg tror vi skal ha en sang til, ja, og så skal vi snakke litt videre. Så...